Ok. Her er det omtrent sånn som Space Invaders spillet så ut for mange. Da vi var ferdige forrige gang med programmeringen på programmering valgfag. Så jeg kan ta en live-test her for å vise hvordan det omtrent ser ut. Så jeg husker jo at jeg hadde grønn bakgrunn, men jeg har endret det til svart. Så når jeg fyrer av rakettene, eller når jeg trykker på skjermen her, så beveger romskipet seg til den X-verdien og fyrer av en rakett. Rakettene blir hengende i taket, så ser du at den opprinnelige raketten blir stående igjen på stagen der. Så står det i vanlig design view. Ser du at det kommer til en stage der under canvasen, og alt foregår inne i stagen her. Så for å endre bakgrunnsfargen på stagen, så kan du gå her, så kan du trykke på den, og så velge bakgrunnsfargen. Jeg har velgt svart her, for at jeg hadde opprinnelig grønn da. Så alt fungerer sånn som det skal. Det du bør gjøre er jo å sette navn på de her, sånn at de er gjenkennelige, så kan du gå på denne sprittetype 1 som er faren, eller kan du si mora til alle romskipene, så kan vi kalle den for romskiptype. Ikke tomskip, men romskip. Ta det vekk. Så inni der, sant, så ligger jo den som vi faktisk har her. Du ser at den blir merket når du trykker på den. Den heter Sprite 1, men vi bytter navn på den til romskip. Romskip. Så den neste spritetypen vi lagde var jo rakett. Og så tegner vi en i PowerPoint. Jeg skal ta vekk den av bæveren. Og inni den så ligger sprit 2. Og hvis du ikke får den på skjermen, så kan du altså ta trykket her og så dra den inn dit. Men vi skal endre navn på den der sprit 2 til rakett 1. Det er den vi prøver oss frem. Og den skulle stå på samme X og Y-verdi som skipet. Når den blir fyrt av. Så omtrent sånn ser det ut for veldig mange, vil jeg tro. Så var det en del som gikk videre til å få bort raketten. Så da går du på events der, så en canvas one loads, det vil si når spillet starter, skal vi fjerne den raketten vi brukte til å stille inn ting her. Da går du på Add Remove, og så tar du Remove. Da står det romskip der, men det er ikke den vi skal fjerne. Vi skal fjerne raketten igjen. Da vil den bli borte, sånn at den vil ikke vises når vi starter spill. Så den som stod bak der, som ble liggende der skipet var, den er nå borte når du starter spill. Neste problem er at rakettene fester seg i taket, og det skal vi også ordne. Da går du også på events, og så tar du den her kollisjonsgreie nummer 2 her. Der står det when romskip type collides with any edge, og edge er kant. Det er ikke romskipet vi vet dette, men det er rakett. Det var litt ikke helt bra med å kalle den der for rakett, så jeg går tilbake til design, og så går jeg ned der det står rakett, den øverste. Så kan jeg kalle den for, med stor R, rakett. Så underline, type. Oi, det skal være type E. Så jeg skiller mellom typen og selve spriten da. Gå tilbake til blocks. Så når rakettypen collides with, kolliderer med
any edge, any hvilken som helst edge. Det ikke det vi skal ha, vi skal ha den kolliderer med topp edge, med toppen. Ja, da skal den raketten bli borte. Og selve raketten som treff taket, det den der spriten, den grønne. Så går vi på add remove, og så tar vi remove, drar den ut. Og da vil det alltid komme opp navnet på den første spriten som I spillet ditt. Så vi må bytte ut den. Ikke med noe annet, men med den blokka her som du drar inn og slipper den. Live test, så du ser at raketten blir borte også når den kommer til topps. Det ser jo ganske fint ut. Så I neste video så skal jeg vise hvordan du skal laste ned bilder og lyd som jeg har lastet opp på Teams, sånn at du kan bruke det når du programmerer spillet videre.